1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Dyr eller animal? Sommerfugl eller butterfly? Nettopp. Rat. Horse. And cat and dog. Veldig bra. Og hva med deg? Jeg kan nesten alle de samme. The sun is very hot. Hva betyr det på norsk da? Det er veldig varmt. Sola er ganske varm. Nei, jeg er ganske varm nå. Hva er det jeg har på meg en tynn ull under, og så er jeg veldig varm? Jeg skjønner små ord i Afrika, og ikke skjønner norsk, så jeg må si engelsk til dem. Fordi jeg har en jente som er fra Tyskland, og hun snakker også engelsk. En restaurant, sier jeg vi. Det er en restaurant som jeg og pappa bruker selv veldig ofte, og der snakker de engelsk. Når vi har engelsk, hvor bruker vi å snakke engelsk? Ja, da snakker Marie engelsk. Gjør hva da? Så da må vi prøve å skjønne hva vi sier. Hvis vi ikke skjønner det, så kan vi også si det på norsk. Fordi hvis vi begynner i femte, og vi skal ha engelsk og vi ikke har lært noe engelsk i første dag, da kan vi jo ingenting om engelsk. Kanskje hvis vi skal på ferie til et annet land som der det snakker engelsk. Da må vi bedukte det. Ikke sant det da? Da er det mest sannsynlig at vi møter på veldig mange andre som ikke snakker likens språk som oss. Hvis man er i Oslo, så vet de som snakker norsk, da vet jo ikke vi hva de som snakker engelsk, da vet jo ikke vi hva de sier. Nei, nede i Oslo. Det er noen som begynner på en skole og ikke kan norsk. Hvis man liksom skal svare på noe, så må man jo liksom svare på engelsk. Da skjønner jo det liksom de som er engelske, det man sier. Men hvorfor kan jeg ikke bare ta på meg engelsk og lære norsk? Det er jo like det samme, det. Ja. Jeg har lært litt i barnehagen oppå der. Jeg har bare lært på skolen, da. Men jeg kunne noen på barnehagen. Jeg kunne ganske masse når jeg gikk i barnehagen, fordi jeg bare hørte på Adrian, storebroren min. Og inn på skjermen. Inn på skjermen og mest hjemme. Hva er det som er på de skjermene da? Det er bare YouTube. Ja. Og hvor vi ser på ting som... Det er fire som snakker engelsk på Minecraft. Jep. De lager sånne kake og så sier de ting som på engelsk. Kake, cake. Jeg har en engelsk Super Mario. Og jeg har et påpekjøl på TV, så man kan velge hvilket språk man kan være på. Noen ganger glemmer vi å ta det på norsk, at det blir engelsk i stedet for. Men jeg skjønner ikke så masse, fordi de sier det så fort. Jeg skjønner nesten ingenting hva de sier. Når tror dere at man er ferdiglært å gjøre engelsk? Hvor gammel er man da? Det vet vi ikke. Kanskje når vi har blitt voksne, det... kanskje vi lærer om mye, mye, mye mer engelsk på hver... Kanskje når vi er 38 år eller noe sånt? Jeg tror du man er voksen. Ungdom. Min pappa kan veldig mye engelsk, for han er 54. Åh, da har han hatt god tid på å lære seg engelsk. Goodbye. Bye-bye.